I dag er det virkelig en som har kledd seg til været, for å si det sånn. Sola skinner jo mer en gang... Nei, let's try again. Sola skinner jo mer enn det noen gang har skinnet. Altså, jeg har helt samme vibe, ja. Jeg har også funnet frem et vinglass, og la oss si dette er Pepsi. Rett og slett for å ha en litt sånn der levende klisjé-dag. Jeg elsker jo å lage middag for det første. Jeg elsker å lage mat. Jeg liker å kalle meg selv en liten sånn skjult masterchef. Og da hører jeg på jazz i bakgrunnen. Litt av glass med Pepsi. Så er vi der liksom. Ok, så jeg vet ikke hvor godt dere ser. Veldig bra rigget YouTuber. Men jeg tenkte å begynne med å kutte litt løk. Fordi jeg skal nemlig lage en litt sånn krema tomatpasta-ish. Jeg er jo en som elsker å eksperimentere, og det er nettopp det det blir i dag også. Jeg er en type som bare eksperimenterer med det jeg har i kjøleskapet. Se hva som blir godt, og brått har jeg funnet meg liksom ny favorittoppskrift. Og det er jo ingenting som er bedre enn det. Så det er akkurat det jeg tenkte å gjøre i dag også. Blande inn litt sånn krem, løk, tomat. Fløte. Ja, vi får se hva det blir til, rett og slett. Men jeg har troa som alltid. Det blir alltid godt på en eller annen måte. Bare man smaker det til. Pastaen jeg skal bruke i dag er den her. Fusilli fullkorn. Egentlig er mine favoritter de tagliatelle. De som er liksom trøkte spagetter. Men den her er også dritgod. Litt issue med meg er at jeg er jo typen til å lage pasta til en hel familie. Fordi jeg klarer jo ikke å beregne. Men fordelen med det er at da har man jo bare jækla mye rester. Det er jo alltid digg. Jeg har da kuttet opp løken og helt i noen gode klunker med smør. Og skal begynne å frese det her i panna. Se så mye som jeg setter. Det er så varmt. Jeg vet ikke hvor mange grader det er ute. Jeg er 17 eller noe. Det føles ut som sommerferie. Men pastaen, den er i hvert fall klar. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle denne, men en kremet vegetar-tomatpasta. Som sagt, jeg brunet løken, puttet deretter oppi tomatsaus med basilikum. Så tok jeg oppi kremost faktisk, med urtesmak. Deretter pastavann og matfløte. Og så krydret jeg med salt, pepper, chili flakes, aromat faktisk. Og så er det en liten hemmelig ingrediens, og det er faktisk en liten dash med sojasaus. For da blir det litt sånn umami-smak. Hilsen masterchefen. Ok, så da gjenstår det å smake da. Om det er like godt som det både lukter og ser ut som. Altså, det lukter magisk. Ja. Da ser dere, da er det så enkelt som det. Ny oppskrift rett inn i Victoria skrev sin bok. Ja da, da var det en ny dag. Ny arbeidsdag på damerne. Nei! Helvete! Og det første jeg tenker på er content, content! Jeg spør ikke om det går bra! Hva faen skjedde? Du må brekke låret hans. Og ikke, går det bra? Sara, går det bra? Nei. Ups, reise. Sara har spilt inn podd i dag, og jeg har noen radiosendinger nå. Og så skal jo du ture. Jeg skal ture. Tver. Paracet og Ibux. For my headache. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Jeg kjenner jeg er veldig spent på hvordan det kommer til å gå. I og med at jeg er hes og tett. Og det hele. Oi, jeg så dette her på skjermen. Ok. Content creator. Content creator. Skal vi se her. Da sitter jeg i studio for å spille inn radiosendingene mine. Og har du ikke fått det med deg, så har jeg blitt fast programleder for Radio Top 40. Noe som er helt sjukt gøy. Det er flere som har lurt på når man kan høre meg på radioen. Og det er lørdager fra 8 til 11. Og så er det søndager fra 11 til 3. Så da er det bare å tune inn på radioen. For da hører dere meg. Og det er superstas. Jeg synes det her er så sjukt gøy. Så, oi. Må jeg bare lukke den døra ekstra her. For det så ikke ut som jeg helt igjen sitter jeg en gauker. Foran hele kontoret, holdt jeg på å si. Akkurat hentet meg et stort glass med vann, for som dere kanskje hører så er stemmen litt rusten etter jeg var syk, men det funker når man er så gira som det jeg er, altså sånn det her er det morsomste jeg vet om Eva, så høres på radioen. Jeg liker å synge den når du hører meg på radioen, skrur du opp lyden, blir du sjalu når jenten er min. Om noen hadde sett meg nå, om det var overvåkningskamera her liksom, dere får hvertfall det. Så da setter jeg kursen hjem etter å ha spilt inn litt sendinger, og så, å Gud,
fikk jeg den her av Sara. Det får dere vite veldig snart hva det er. Altså, det er jo så pinlig. Tenk om jeg mister den her i bakken. Og så sa han, den er jo større enn huet. Veldig mye større enn huet mitt, faktisk. Jeg holdt på å si god morgen, men det er faktisk snart, det er god formiddag, er det ikke det? Jeg vet ikke. Klokka nærmer seg 12:30, og jeg har faktisk allerede vært på Bauer i dag for å spille inn litt radiosendinger. Kom hjem nå, skal sette i gang med annen jobb, og så tenkte jeg å koke meg noen egg etter jeg har chugga det på denne bananen. I dag fikk jeg smålig panikk på jobb, fordi at jeg gikk i helt lys bukse og kom på at oi faen, jeg skal få mensen i dag. Det er veldig greit, jeg har jo ingen tamponger eller bind eller noe som helst her. Så jeg er veldig glad for at det gikk bra, for nå kjenner jeg at det myrer godt i den mensen-maven. Men nå er jeg i hvert fall safe at home, tilfelle det skulle skje et lite uheld. Så før jeg setter i gang med å lage lunsj, så kom jeg på en historie, apropos det vi akkurat snakket om, som skjedde meg, som jeg ikke tror jeg har fortalt her på YouTube, som er det verste og kleineste som har skjedd meg på en første date. Jeg cringe meg ihjel fortsatt av å tenke på det. Jeg får vondt langt inn i sjela. Sånn, jeg lurer på hva denne fyren må ha tenkt når det skjedde. Vi må da 3 år tilbake i tid til 2020. Jeg var altså så forelsket i en fyr. Vi hadde liksom møttes, snakket og sånne ting, men så skulle jeg da hjem til han offisielt for første gang for en første date. Og jeg hadde ingen planer om å sove der. Jeg hadde ingen planer om å sove der, for jeg var sånn, nei, vi er ikke der liksom. Det er en første date, jeg skal spise middag, og så skal jeg hjem. Og på det tidspunktet så bodde jeg med Helene, og Helene var sånn, du er ikke sikker på liksom at du skal ta med deg noe da, sånn tannbørste, briller, deo, tamponger. Og jeg var sånn, nei, no worries, skal ikke sove der. Så vi hadde da verdens hyggeligste første date. Alt gikk super smooth, annet enn at jeg sølte taco-kjøttdeig utover hele den hvite sofaen hans. Turte ikke å si fra, ble bare helt stiv som en stokk. Og endte opp med at han måtte gå hen til tørkerull og tørke det opp han. Så den er jo god på en måte. Men annet enn det så fløyte det veldig bra. Samtalen var god. Og som sagt, det her var jo liksom i startsfasen av vår dating. Så ting var jo enda litt sånn, man ville imponere. Ting var litt sånn, dere vet. Og så er det jo en så hyggelig date. Så han spør om jeg har lyst til å sove der. Og så var klokka blitt sjukt mye. Så jeg var bare sånn, ok, hvorfor ikke? Og så legger vi oss, og det er superhyggelig. Alt er bare helt perfekt. Som sagt, jeg var dødsforelsket i den fyren her, så jeg var jo helt i ekstase. Og så sover vi, og så våkner jeg opp dagen etter til at jeg kjenner at det, fy faen, det er vått i senga. Sånn, har jeg pisset på meg, eller hva har skjedd på en måte? Og han ligger fortsatt og sover ved siden av meg, så jeg er sånn, ok, jeg må bruke det her til min fordel, og spurte på do, finne ut av hva det her er før han våkner. Og rommet hans var, no joke, bekmørkt, sånn, man så ingenting, så jeg hadde ikke sjans til å se om det var tiss, eller hva det var. Jeg har aldri tisset på meg i voksen alder før, men altså, hvem vet, det kan jo skje den beste det. Så jeg går på do, og så, i det jeg på en måte reiser meg opp, så kjenner jeg at det begynner å dryppe fra meg. Så jeg finner bare buksa mi på gulvet, drar den på meg, spurter til do, setter meg på do, og det var blod overalt. Nede ved beina mine, det var seriøst overalt. Og jeg er ikke en person som liksom synes det å blø igjennom, at det er noe kleint eller rart eller sånne ting. For det er sånn, mensen er mensen liksom, det er no big deal. Men når det er sånn, når du kommer uforventet, du prøver å skjarmere en fyr, og det har gått så galt at det ser ut som et blodbad i senga hans på en måte, så kjenner jeg at da var det ikke like fett. Så jeg begynner med en gang med katastroftanker, sånn, herregud, hva skal jeg gjøre nå? Og så tenker jeg sånn der, det kan jo ikke være så mye. Well, jeg kommer da tilbake i senga, han er da våknet, jeg er sånn, hva skal jeg gjøre, hva skal jeg si, hva skal jeg... Og så var jeg sånn, du, jeg lurer kanskje på om jeg har fått mensen. Og han var sånn, ja, ok, liksom. Og det er mulig jeg har blødd gjennom, jeg vet ikke. Og han var sånn, nei, men ok, liksom. Og han forventet jo sikkert at det var en liten flekk på en måte. Og så er bare han sånn, du, jeg tenkte å gå og dusje nå. Og så var jeg sånn, nei, men herregud, altså mensen, og tenk om du har noe på deg, og liksom sånne ting. Han bare, nei, det kan ikke være så ille. Så går han på do, og så roper han fra do,
Never mind. Fyren hadde blod over hele seg. Og ikke nok med det, men som sagt, senga var et blodbad. Det så ut som noe annet hadde skjedd der enn at en person hadde mensa. Jeg kan ikke tro at det kan komme så mye blod ut av, på en måte, meg. Så jeg blir bare dritflau. Jeg har ikke tamponger, jeg har ingenting. Jeg må bare putte masse dopapir ned i trusa, og bare vi slår på lyset, og jeg trygler han om, kan jeg være så snill å få skifte på senga di? Og han var sånn, nei herregud, jeg tar det, og begynte å kødde sånn. Hadde jeg visst at du skulle få mensen, så hadde jeg jo kjøpt inn tamponger og bind. Så han håndterte det jo på en veldig bra måte, men jeg var jo helt sikker på at sekundet jeg dro fra han, så kom han til å sende meg VIPs-krav fremfor et, det var veldig hyggelig, håper vi kan gjøre det igjen. For jeg ødela jo fyren sin overmadrass til senga. Den var ødelagt. Han sendte meg en melding noen dager etterpå og var sånn, han sendte meg, by the way, melding om at det var veldig hyggelig og sånne ting. Men noen dager etterpå så sendte han meg at overmadrassen hans var ødelagt. Så ille var det. Så jeg kjenner sånn, det var ikke det feteste å oppleve. Nå som vi på en måte var inne på mensensporet, så etter det så har jeg begynt å få litt sånn der, jeg tar en ekstra sjekk på telefon når mensen skal komme, og tar med meg litt tamponger ut på jobb og sånne ting. Om noen av dere har noen kleine mensenhistorier, eller det har skjedd noe sånn med dere, kommenter det ned for, fordi jeg vil ikke føle meg alene i det her. Men jeg tenker sånn, skjer det så skjer det, og det har faktisk skjedd meg ettertid også. Ikke det at det var da like ille som den gangen jeg nettopp fortalte om. Da tenkte jeg bare, ja, ja, samme faen. Videre i dag så skal jeg jobbe, jeg skal på middag til Agnete og prøve å nyte det fantastiske finværet som er nå i Oslo. Herregud, det er jo så fantastisk. Og så håper jeg at dere får en strålende dag videre, at dere koser dere masse med dagens video. Gi den gjerne en tommel opp, legg inn en kommentar og abonner på kanalen min, da blir jeg kjempeglad. Og så snakkes vi veldig, veldig snart igjen. Ha det!